Enten du opptatt av matlaging eller bare liker å skjemme bort deg selv og gjestene dine, vil du bli gledelig overrasket over denne modellen fra Siemens. Zonen til høyre kan kobles sammen slik at du får full utnyttelse av platen og mulighet til å utfolde deg kreativt. Den registrerer selvfølgelig hvor stor gjenstand du har satt på platen. Jeg garanterer at du kommer til å elske at du har flere muligheter med denne toppen. Har du også alltid irritert deg over hvordan koktoppen ser ut med årene? Dette er en fantastisk overflate som er fett- og smussavvisende. Det vil si at det skal en del til før noe brenner seg fast på koketoppen. Koketoppen er fasettslipt, så den skråner pent ned mot benkeplaten og gir et polert utseende. Nå behøver du heller ikke lure på hvor eggekokeren er, siden alle kokeseksjonene har en innebygd timer med stoppfunksjon. Med timeren kan du også innstille den valgte kokeseksjonen til å slå seg av etter et bestemt tidspunkt. En fin funksjon ved denne modellen er booster-funksjonen. Det sikrer at pannen eller gryten blir 35% fortere varm, og det gjelder faktisk enten det er små eller store mengder. Du vil i hvert fall se en betydelig tidsbesparelse.